Har jeg kommet hit i dag for å lage mat? Neida, neida, neida. Har jeg kommet hit for å demonstrere verdens beste kjøkkenmaskin? Jatta, jatta, jatta. Og hva er så verdens beste kjøkkenmaskin? Er det en mixmaster? Neida, neida, neida. Er det en mikrobølgeovn? Neida, neida, neida. Det er en knusomatikk. Er dere lei av å kutte opp grønnsaker? Jatta, jatta, jatta. Og åpne bokser. Jatta, jatta, jatta. Det er ikke bare her på scenen det skal være mat i kveld. Kanskje det er noen som har lyst på en medisterkake der ute. Det tror jeg helt sikkert at det er. Er dere sultne der ute? Det var det jeg visste. Den virka. Har dere lyst på lutefisk der ute? Eller er det karbonade som teller? Jeg tror at det er... Jeg tror det må være lutefisken. Den må ut nå. Får vi se om vi kan... Er det noen sultne her, ja? Der ser jeg en. En helvete å holde seg på denne her. Så ja. Men der kommer han. Ja! Sånn skal det være. En lutefisk til alle.